denne episoden av Buffer skal vi ut på tur. Jeg på vei til Sarpsborg. Det fordi at i Sarpsborg så startet de med nasjonalt forløp for barnevern allerede for 2 år siden. Da kom den aller første versjonen, den som beskrev hvordan helse og barnevern kunne jobbe sammen i saker der barnevernet så at psykisk helse og rus kunne være problematisk. I forrige episode trakk prosjektlederne for nasjonalt forløp for barnevern, Jørgen Blom og Kjersti Brattberg Gautvik, fram nettopp Sarpsborg som eksempel på hvordan de håpet at kommunene skal ta i bruk også det utvidede forløpet, der både psykisk helse, rus, somatikk, tannhelse og seksuell helse er med. Sving til venstre om 100 meter, ut på vei 111. Noen av dere hørte eller så kanskje også lanseringen av nasjonalt forløp i februar, der statsrådene, prosjektlederne og ikke minst 2 av de vi skal besøke nå deltok. Der fortalte Elsie Torkelsen fra barnevernstjenesten i Sarpsborg og Eli Anne Villard fra kommunens kompetansesenter for rus og psykisk helse om hvordan det har vært å starte et pakkeforløp der barnevern og helse jobber sammen. Erfaringene våre er jo at vi oppnår så mye mer med det nasjonale forløpet. Jeg hørte dem da og tenkte at disse 2 damene må vi snakke mer med, og også med de 2 som gjør selve helsekartleggingen, slik at barnevern og helsetjenesten sammen kan finne best mulig hjelp til hvert enkelt barn og hver enkelt familie. Derfor skal vi til Sarpsborg. Det er forresten ikke bare jeg som er nysgjerrig på hvordan ulike tjenester i Sarpsborg jobber sammen. For en liten stund siden var også barneombudet på besøk. Da er det veldig hyggelig å få besøk av barneombudet. Så velkommen til Sarpsborg. Jeg heter Sindre Martinsen, vi er ordfører, og vi er ganske mange i dag. I løpet av et tettpakket 3-timers program på rådhuset fikk hun møte barnevernet. I forhold til foreldre og barn, de føler seg delaktige. Og det viktigste er at de opplever at de får en tidlig avklaring på hvem er det som kan gi oss hjelp. Psykisk helseteam. Erfaringen fra psykisk helse og rusfeltet er jo ikke at vi nødvendigvis får til så mye på det pakkeforløpet. Men her er et pakkeforløp som virker og fungerer, og det er gøy. Og NAV. Og barneombud Inga Beyer Eng likte måten Sarpsborg tenker samordning av tjenester på, med barnets behov i sentrum. Det er et veldig positivt møte å høre hvordan man nå jobber med et samarbeid mellom barnevern og helse blant annet. Det er veldig positivt å komme til en kommune som har til dels ganske store utfordringer med innbyggerne sine på ulike områder, mens hvor det er veldig mange som jobber i kommunen som har høy kompetanse og som brenner for å skape et bedre samfunn for barn og unge i sin egen kommune. Det må jeg si at det har vært en god dag. Vi har snakket en del om nasjonalt forløp for barnevern. Hva tenker du om det så langt? Hva er fordelen og hva er utfordringene? Jeg tenker det ligger masse gode intensjoner bak det nasjonale forløpet. Nå er det vel viktig at det blir implementert, og at man har klare forventninger til hva som må på plass for at dette skal ikke bare bli noen gode tanker, men en realitet, sånn at barn som er i barnevernet får en god kartlegging så tidlig som mulig, sånn at man treffer med tiltakene. Ellers risikerer man å fortsette å bruke penger helt feil. Sving til høyre om 200 meter. Og fordi andre kommuner skal i gang med implementering i år, og Sarpsborg har mest erfaring, så tar vi turen til barnevernstjenestens lokaler, der også 2 fra Kompetansesenteret for rus og psykisk helse har kontorplass en dag i uka. Du har nådd målet. Målet er til venstre. Hei! Velkommen! Så bra, vi skal sitte nede. Det er Elsie i barnevernstjenesten som tar imot. Men før vi blir nærmere kjent med henne og kollegaen fra helse som satte det hele i gang, så skal vi rett til de 2 som gjør selve kartleggingene. Her sitter vi. Sitter og dokumenterer, skriver litt, planlegger. Ja. For besøk av saksbehandlere. De vet at vi er her. Så vi er tilgjengelige. Jeg heter Cecilie Kristiansen, jobber ved Kompetansesenter Rus og Psykisk Helse, Sarpsborg kommune. I forhold til kartlegging av rus og psykisk helse hos barn og unge i barnevernstjenesten. Jeg heter Linda Johansen og jobber samme sted og jobber med det samme. Hva er bakgrunnen deres? Klinisk vernepleier.
begge to er det. Og hvor mange nasjonale forløp har dere gjennomført nå? Vi har gjennomført og er i gang med, vil jeg si, rundt 150 forløp. Når startet dere opp med dette? Vi hadde første henvendelsen vår fra barnevernet september 2021. Hvordan foregår et nasjonalt forløp helt konkret? Det starter med at barnevernstjenesten henvender seg til oss. De tar en telefon. Når de da har vurdert i barnevernstjenesten at de vil starte et nasjonalt forløp, så får vi litt informasjon om barn og familie, og så avtaler vi et oppstartsmøte på barnevernstjenesten, hvor vi møter kontaktpersonen i barnevernstjenesten, familien, der for første gang. Så det første møtet har dere to og en fra barnevernstjenesten sammen, og sammen med barna og familien til barnet. Hva skjer på det møtet? Det er barnevernstjenesten som leder møte og eier møte, men da forteller vi forteller litt om nasjonalt forløp, sånn som det vil foregå hos oss. Forteller litt om teamet, eller der vi jobber da, team psykisk helse, barn og unge. Vi forteller litt om hvordan det vil se ut fremover, altså det blir forutsigbart for familien. Så forteller barnevernstjenesten om sin bekymring for barnets psykiske helse eller rusutfordringer. Og så forteller familien om sine forventninger og eventuelle bekymringer. Da. Så det er egentlig en sånn litt deling av informasjon med alle til stede. Hvordan forbereder dere dere før dette møtet? Vi forbereder oss jo når vi får henvendelsen fra barnevernstjenesten med kort informasjon om hva bekymringen dreier seg om. Og forberedelsen ligger jo i oppskriften på det nasjonale forløpet. Der står jo litt hva møtet skal inneholde, og det er jo det vi gjør da, som Linda beskrev. Så vet jo vi lite om familiene på forhånd, eller barna på forhånd. Det vi trenger å vite er egentlig om det handler om risikofaktorer, eller hvordan symptomtrykket eventuelt er da. Men det vi trenger får vi underveis. Men hvordan får dere foreldre og barn med på dette? Det er jo frivillig, og dere er tett på. Det er jo barnevernstjenesten som i første omgang har fått dem med på det, for de må samtykke til oppstart. Så når de kommer til oss, så er de jo, ønsker de det jo, og er motiverte for å få en kartlegging og en hjelp. Så hovedmotivasjonen ligger jo hos barnevernstjenesten i det arbeidet. Så er vi opptatt av at det her er en rettighet som barna har til å få kartlagt psykisk helse og rus og hjelpebehov. Altså de fleste vil jo gjerne det beste for barnet sitt. Og særlig der hvor det er også noen, hvor det er symptomer, så ønsker også barna og ungdommene hjelp. Vi er en helsetjeneste, så det å tilby helsehjelp er ikke så vanskelig kanskje da, som å tvinge på noe. Det er til alles beste. Hvor foregår kartleggingen? Det foregår på kompetansesenteret, der hvor vi jobber. Eller andre steder hvor det er nyttig å treffe barna, for å være hjemme eller på skolen eller i barnehagen. Og hva er det viktig for dere å finne ut av i løpet av de kartleggingstimene dere har? Det som er viktig er å finne ut symptomer på vansker, og symptomtrykket, altså graden av vansker, alvorlighetsgraden, for å kunne gjøre en vurdering av hvor hjelpen skal foregå i etter en kartlegging. Og når vi er ferdig med vår jobb og klar til å gjøre en anbefaling, så samles vi igjen hos barnevernstjenesten i et tilbakemeldingsmøte. Hva slags typer tiltak og helsehjelp vil den kartleggingen resultere i for barna? Vi kan anbefale ulike typer helsehjelp eller oppfølging etter endt kartlegging. Det varierer jo ut ifra symptomer og grad av vansker. Men veldig mange får jo videre oppfølging i det teamet vi er tilknyttet av, Team Psykisk Helse Barn og Unge ved Kompetansesenteret. Vi har også et
et fint tilbud der til barna og pårørende. Barn som pårørendekurs, det er det mange som får. Og så anbefaler vi også videre henvisninger til spesialisthelsetjenesten BUP, og bistår i det arbeidet da. Hender det at dere ser andre ting enn barnevernet har sett, og kommer med forslag til justering av tiltak for eksempel? Det, ofte så ender vi ikke opp med en anbefaling. Det kan være at vi anbefaler både at barnevernstjenesten må gjøre noe mer eller noe annet, i tillegg til kanskje et tilbud hos oss. Noen ganger så er det bare anbefalinger at barnevernstjenesten må tenke litt annerledes. Vi anbefaler også hjelp på forebyggende nivå. Ikke bare barnevern, men også helsesykepleier eller familiesenter. Eller. Men vi har et godt opplevd. Vi har et godt samarbeid også med barnevernstjenesten. Vi har gitt tilbakemelding at dette handler ikke bare om psykisk helsehjelp. Det kan hende at man må gjøre noe annet for å sikre god psykisk helseutvikling. Da. Hva synes dere om å jobbe på den måten? Det er meningsfullt. Det er spennende og til tider krevende. Men det er fint å få være med og kunne tilby hjelp på et tidligere tidspunkt enn jeg er vant til tidligere fra spesialisthelsetjenesten. Mm. Og det å komme i posisjon til kanskje barn og familier som tidligere ikke har fått hjelp for sin psykiske helse, da. Sånn som nasjonalforløpets hensikt er. Det å fange opp en annen gruppe enn dem, jeg kommer også fra spesialisthelsetjenesten, enn dem jeg ofte har truffet på der. Mange som har gått under radaren tidligere, tror vi. Og vi har stort trykk, så det kan hende at det stemmer. Hvordan oppleves det? Det å ha det store trykket, har dere noe sted å få barna og familiene ut i den andre enden? Er det tilbud der? Ja. Ja, det er det. Mm. Men alle tjenester har stor pågang nå, så det er litt ventetid. Men vi har gode oppbygde kommunale tjenester i Sarpsborg og godt samarbeid med BUP, så vi opplever at de barna som vi anbefaler at skal ha videre oppfølging og hjelp i forhold til psykiske vansker, de får det. Hva er det størst behov for? Vi anbefaler som oftest videre oppfølging i vårt team psykisk helse barn og unge. Mm. Og så anbefaler vi også, som tidligere sagt, ganske ofte nye eller andre tiltak i barnevernstjenesten. Vi anbefaler noen ganger foreldre å søke hjelp for egne psykiske vansker. Og i de tilfellene hvor vi kartlegger mer på risiko, altså risiko for utvikling av vansker, ikke mer uttalte symptomer, så hender det jo at vi der anbefaler vi å oftest mer forebyggende tjenester og eller foreldreveiledning da, gjennom barnevernstjenesten for eksempel, eller familiesenteret som ligger på forebyggende nivå. Ja, så denne kartleggingen gjør også at dere fanger opp tiltak for voksne? Ja, det har det gjort. Mm. Hva slags tilbakemeldinger får dere fra de som mottar sånn kartlegging fra dere? De sier at det har vært bra, at det har vært effektivt, og at veldig mange har allerede utviklet noen form for symptomer som de opplever å få hjelp til sin barnet sitt, eller ungdommen sin, eller seg selv. Da. De som, barna som har et eget eieforhold til det. Jeg husker spesielt en ung gutt som ønsket hjelp i forhold til sitt rusproblem. Han var motivert og møtte til alle timene, og det ble klart at han trengte videre oppfølging og fikk en tjeneste hos Team Rus og Psykisk Helse i Sarpsborg kommune. Og det han sa var at han ble overrasket over at det var så effektivt og tok så kort tid å få hjelp, for han hadde hørt at å få hjelp for rusproblemer, det tok lang tid. Vi sørger for at hjelpen kommer også. Det er ikke bare sånn at vi sier noe om dere gjør sånn og sånn. Vi hjelper jo kontakt inn mot vårt team. Vi hjelper med kontakten inn mot BUP. Sånn at det er jo en overgang som er ganske smidig. Da.
Det tror jeg de fleste opplever som godt. Ingen blir kastet ut i intet. Ja, hvordan er gjennomføringsprosenten? Den er høy. Av de nesten 150 så er det ja, ikke mange. Det er under 10 som har trukket seg underveis. Det høres jo kjempebra ut. Dere samarbeider med barnevernet, men dere er jo to ulike tjenester. Hvordan kommer det til uttrykk? Vi tydeliggjør det for familiene allerede i oppstartsmøtet, at vi kommer fra helsetjenesten og jobber etter vårt lovverk. Og at vi har taushetsplikt, men opplysningsplikt til barnevernstjenesten, dersom det er behov for det. Men vi har også ikke så mye kontakt med barnevernstjenesten underveis i det nasjonale forløpet. Vi gjør vår kartlegging hos oss, og så gir vi en tilbakemelding hos barnevernstjenesten. I de tilfellene hvor vi må gi en tilbakemelding som foreldrene kan oppleve som litt ubehagelig, så forbereder vi dem på det på forhånd. Da har vi et ekstra møte med foreldrene før tilbakemeldingsmøtet på barnevernstjenesten. Hva er å ha vært de største utfordringene, tenker dere? Ja, altså den største utfordringen til å begynne med var jo at dette var så nytt. Linda og jeg, vi kom jo til litt tomme stillinger. Vi ble ansatt i forhold til denne kartleggingsjobben, men det var ingen som hadde gjort dette før, så vi måtte utarbeide måte å jobbe på helt selv da. Det var spennende, men også litt sånn, man famlet litt til å begynne med, men synes nå vi har fått det godt til. Og så var det jo det at vi formet på en måte innholdet i det som Cecilie og jeg skulle gjøre, men så lå jo rammene veldig til rette for oss når vi kom. Sånn at samarbeidsavtalet var skrevet under og sånn, det var helt nødvendig. Nasjonal forløp skal jo være en oppskrift på hvordan samarbeid kan foregå. Fungerer det? Ja. Ja. Timeplanen til Linda og Cecilie er full, så de skal straks få haste videre. Ha det. Ha det. Men for dere som hører på Buffer, er ikke denne episoden slutt ennå. Jeg skal bare hekte mikrofoner på Elsie og Eliana, som satte det hele i gang for 2 år siden, og så skal de få fortelle både om oppstarten, om hvordan de ser for seg å utvide forløpet til fysisk helse, tannhelse og seksuell helse i tillegg. Jeg heter Elsie Torkelsen, jeg jobber som rådgiver i barnevernstjenesten i Sarpsborg, og så er jeg stedfortreder for barnevernleder. Jeg heter Eliane Villard, jeg er også stedfortreder for virksomhetsleder ved Kompetansesenter rus og psykisk helse, og rådgiver ved samme virksomhet. Gjennom det nasjonale forløpet, det som har skjedd, er jo at vi har fått en veldig konkret og tydelig samarbeidskanal. Og det bygger jo på at vi har en veldig klar og felles forståelse av mandatet, og hvordan vi skal samarbeide rundt det nasjonale forløpet. Tidligere så gjorde vi jo henvendelser på lik linje med andre tjenester, og sammen med foreldre og barn den gangen også. Nå når vi har det nasjonale forløpet, så er det satt i system. Det er enkelt for barnevernstjenesten å henvende seg til Cecilie og Linda, som jobber i forløpet. Det har medført at vi fanger opp flere med risiko for å utvikle psykisk uhelse og eller rus, og vi samarbeider bedre rundt familiene. Det er jo som Elsie sa, vi har jo samarbeidet godt i mange år, men virksomhet, kompetansen til rus og psykisk helse har ikke hatt noe mye årsverk eller noe mye tjeneste i forhold til barn og unge. Vi har primært vært en voksentjeneste. Så når vi skulle starte i gang her i arbeidet med nasjonalt forløp barnevern, som det var vår forløpskoordinator som oppdaget at var på gang, så gjorde vi jo et stort stykke arbeid innenfor begge virksomhetene med å forankre og med å utarbeide felles samarbeidsavtale og ulike prosedyrer og rutiner sånn at vi skulle få her i gang. Så det var jo våre virksomhetsledere som fikk det forankret til direktøren innenfor helse og velferd. Og igangsatte. Vi fikk jo midler i rammer i forhold til å starte nasjonalt forløp barnevern. Og da var det sånn at vi ansatte 2 stykker ved kompetansesenter rus og psykisk helse. Det som også var vår utfordring var jo det at når vi har 2 stykker som skal kartlegge og utrede i forhold til rus og psykisk helse til barn og unge,
hvem skal gjøre tiltaket? Og vi var jo veldig enige om at hvis vi ikke har tiltak på plass, så blir det uetisk å kartlegge og utrede. Så parallelt i det her jobbingen med nasjonalt forløp barnevern, så har vi fått i gang satt et team psykisk helse barn og unge, som er et av de tiltakene som barn og unge som er i det nasjonale forløpet kan få tjenester fra. Da. Hva slags hjelp får barn og unge i Sarpsborg nå i forhold til hva de fikk før nasjonalt forløp trådt i kraft hos dere? Barn og unge i Sarpsborg og for så vidt foreldrene deres, de får en tidligere hjelp, også mer målrettet. Og tilbakemeldingene er jo fra spesielt ungdommer da, eller, og foreldre, er jo at de har visst at de trenger hjelp, men de får en mye tidligere og tydeligere avklaring på ikke bare hva de skal få hjelp til, men hvem skal hjelpe. Og det er jo noe av det vi er opptatt av, og som Melianne også har vært inne på, at når hjelp- og bistandsbehovet er avdekket, så skal vi ikke stoppe der. Vi skal også tilby den hjelpen som vi mener at de trenger. Og det betyr jo at vi får satt inn hjelp tidligere, og at forebyggingsinnsatsen er massivt bedre. Og i tillegg så ser vi jo at de sakene som skal til spesialisthelsetjenesten, de barna, de familiene eller ungdommene som skal hjelpe spesialisthelsetjenesten, de skal også få det, og vi får jo da også et godt grunnlagsmateriale i forhold til videre henvisninger. Jeg tenker vi er veldig opptatt av at vi ikke skal vente og se, men vi skal handle på at er det veldig mange risikofaktorer i forhold til en familie eller et barn og ungdom, så skal vi inn og kartlegge og utrede og tilby hjelp på et forebyggende perspektiv, sånn at vi ikke tenker at utfordringene får på en måte utvikle seg til å bli veldig alvorlig. Det som også er interessant er jo at vi har jobbet en del med i forhold til alder på de barna som er kommet i forhold til nasjonalt forløp. Og gjennomsnittsalderen per i dag det er jo 11 år på de forløpene som er i gang startet. Og så er det ganske interessant å se på, for når vi ser at vi vil tidligere inn, så vil vi tidligere inn også i alder hvis det går an. Og der ser vi nå en økning i 2023 på dem som er under 6 år. Og da tenker jeg da når vi enda tidligere inn. Så det er flott. Mm. Hva har vært og er de største utfordringene? Da må jeg tenke litt. Vi har jo snakket om det før, at det også gjør det nasjonale forløpet kjent, sånn at, at vi tar det i bruk har vært en utfordring. Mm. Men der har vi jo løst det på at vi har hatt tett samhandling. Vi har møttes ofte, både Elsie er våre ledere og avdelingslederne, sånn at vi kan utveksle erfaringer og komme i gang. Men vi har gjort det samme egentlig i vår virksomhet. Vi har hatt internundervisning, vi har hatt fokus på hva er det nasjonale forløpet, og hvordan skal de som jobber innenfor psykisk helse til oss, både i forhold til barn og unge, men også voksne, gjøre et godt stykke arbeid som tiltak da, til barn og unge som er i det nasjonale forløpet. Mm. Det er jo viktig det å øve seg på nettopp til å reagere på risiko. Og den fasen vi hadde hvor vi gjorde pakkeforløpet, eller det nasjonale forløpet som nå heter, implementerte det i virksomheten hos oss, så handlet det jo mye om å nettopp bygge opp en mening, altså hvorfor har vi det, og hvorfor er det viktig i Sarpsborg at vi har et nasjonalt forløp. I tillegg så har vi jo jobbet mye med det at tjenester skal være sammenhengende. Og det å gjøre pakkeforløpet kjent for spesialisthelsetjenesten har vært veldig, veldig viktig. Og så er det også viktig å koble på fastlegene. Fastlegene har en sentral oppgave og rolle i å koordinere tjenestetilbud eller hjelpetilbud til sine pasienter og skal ha en oversikt over det tilbudet eller den hjelpen de mottar. Og der har vi jo litt ulike systemer. Nå har vi fått til en ordning på det. Gjennom at kompetansesenteret, eller Linda og Cecilie, melder inn. Ja, de sender elektroniske meldinger til fastlegen om at nå er det startet et nasjonalt forløp i det forhold til det og det barnet. Og hvis det anbefales BUP, så forsøker vi å få fastlegen på banen til at de kan være med på henvisning. Og at fastlegen, som da er en koordinator, kan ha oversikt over hva som skjer. Fordelene ved å jobbe som vi gjør i det nasjonale forløpet, det er jo at de familiene vi jobber med, de opplever at de får rask og effektiv hjelp. Det er jo et veldig forutsigbart forløp.
Og det sånn at de føler seg delaktige. Det en stor grad av medvirkning i forløpet. Det som også foreldre og barn og unge gir tilbakemelding om, jo at de får en tidlig avklaring av hvem det som skal ivareta nettopp deres behov for hjelp. Og det jo det viktigste. Fordelen og erfaringen i forhold til oss som jobber i barnevernstjenesten og på kompetansesenter rus og psykisk helse, jo at vi får bedre kjennskap til tjenestene til hverandre. Og våre ansatte i barnevernstjenesten melder jo tilbake at det en veldig kort vei til en vurdering av helseutfordringer, psykiske helseutfordringer og rus. Generelt sett så får vi et bedre samarbeid. Linda og Cecilia har også kontor på barnevernstjenesten en gang i uka. Det gjør masse med deres tilgjengelighet og synlighet. Og ikke minst våre ansattes bevissthet da, rundt forløpet. Og så ser vi at vi får mer målrettet tiltak sånn, i totalen. Det også en viktig erfaring vi har gjort. Altså. Jeg tenker i forhold til målsettinga på at barn i barnevernet skal få tidligere hjelp for sine psykiske problemer eller rusproblematikk, så er det nasjonale forløpet med på å gjøre det. For vi kartlegger tidligere, vi utforsker hva deres hjelpebehov. Vi venter ikke og ser til alt på en måte har låst seg totalt. Vi prøver å sette inn tiltak så tidlig som mulig. Og det jo det foreldrene og barn og ungdom også svarer opp på at de synes det bra. De vet hvor de får hjelp, og de får faktisk hjelp som de synes virker. Da. For de fleste kommuner så starter jo implementeringen av nasjonalt forløp for barnevern først nå. Hvilke råd har dere til de som skal rett i gang med utvidet forløp, og ikke har samme erfaring som dere? Start med samarbeidsavtalen, det vil jeg ha tenkt. Mm. For det nasjonale forløpet en perfekt oppskrift på hvordan en skal kunne gjennomføre for det nasjonale forløpet. Mm. Det er i hvert fall der vi startet, og ja. Også likedan rutiner eller prosedyrer innenfor virksomheten da, for samhandling. Mm. Ja. Og at det godt forankret i alle ledd i organisasjonen, jo kjempeviktig. Og så det nok det å bruke tid på å skape den grunnforståelsen, altså den implementeringsbiten da, hos ansatte i for så vidt begge virksomheter. Og så tror jeg det viktig å si at en grunn til, altså det jo et pågående arbeid, det det med alt vi gjør. Det er alltid forbedringspunkter. Og det å ha faste møteplasser, sette av tid, vi møter og har faste møter med Eliane og Linda og Cecilie en gang i halvåret. Og da det ledergruppa i barnevernstjenesten som møter dere der. Og da går vi gjennom hvilke erfaringer har vi gjort oss. Da tar vi liksom, temperaturen, vi der vi ønsker å være? Da får vi informasjon om hvordan skal vi justere vår tilnærming. Så både gjøre et godt grunnarbeid, får jeg vel si, og så det den biten å opprettholde forbedringsarbeidet da. Eller evaluere jævnlig. Mm. Og så har vi jo underveis, i tillegg til at vi har de faste møtene, så har vi også, hvis det ting vi lurer på eller sånn, lav terskel for å ta kontakt med hverandre og finne ut av ting som vi må justere kursen på. Da. Mm. Mm. Det også veldig viktig å gjøre ordningen kjent for spesialisthelsetjenesten. Det har vi erfart. Mm. I barnevernstjenesten så har vi jo ikke vært vant til nasjonale forløp eller standardiserte forløp. Jeg har tenkt at det tilhører en annen verden enn den verden jeg jobber i, og trodde vel at forløpet var gjort bedre kjent da, enn vi faktisk oppdaget at det var. Og da var det veldig, veldig nyttig å involvere BUP i den grad vi skulle det, og informere dem om at nå igangsettes dette, det betyr sånn og sånn, og få dem med da. Hvordan tenker dere å bake inn resten av tjenesten også nå som forløpet skal utvides til både tannhelse, somatikk og seksuell helse? Det jo store endringer innenfor vårt område, så vi har, til tross for at det ble lansert 16. februar, så har vi sagt at vi starter arbeidet, altså forarbeidet med å utvide forløpet. Det starter vi ikke på før til høsten, og da blir det høsten 2023. Det som vi må avklare jo den biten som handler om seksuell helse. I forhold til somatikk så det fastlegene vi ser for oss er den naturlige samarbeidsinstansen eller tjenesten.
tannhelse, der har vi allerede en samarbeidsavtale som vi kan bygge videre på eller utvide. Men når det gjelder seksuell helse, så er jo det et stort tema. Mm. Og det favner over så mye. Så jeg håper på å si hvem som blir riktig adressat i forhold til det. Det skal vi gnu litt på og samarbeide litt om i kommunen. Det kan godt være at Team Psykisk Helse Barn og Unge fortsatt skal være adressaten for det. Eller at det er også andre i kommunen som vi vet har en særskilt kompetanse på seksuell helse. Ja, da, og som du sier, det er et så stort tema, så her vil vi sikkert måtte dele opp litt ansvarsområder, tenker jeg. Sånn, for å påvirke det, ja, det henger jo sammen alt det her, så det... Da lurer jeg også på hvordan Sarpsborg jobber sammen med disse andre tjenestene og hjelpetjenestene i dag. NAV, skole, barnehage er jo veldig aktive samarbeidsinstanser for barnevernstjenesten. Altså, NAV Sarpsborg har veldig mange gode, spennende prosjekter i gang, som både handler om det å få unge voksne ut i arbeidsliv, i forhold til bolig, en trygghet i forhold til bosituasjon for familier. Så vi samarbeider også med dem på systemnivå i en del prosjekter. Vi har et godt samarbeid med de fleste samarbeidsinstanser. Erfaringen vår fra det nasjonale forløpet er jo at en skal ikke kimse av betydningen av en oppskrift for samarbeid. Det har jo vist seg å gi veldig gode resultater. Så vi er jo fristet til, og vi kan ikke sette i gang forløp, det er jo ikke der vi er, men i hvert fall å strukturere samarbeidet mer i mer konkrete samarbeidsavtaler, det ser vi nok muligens betydningen av. Altså. Ja, jeg tenker vi er gode på samhandling i Sarpsborg, og jeg tenker visjonen vår sammen skaper vi. Mm. Den bruker vi jo for alt den er verdt. Mm. Og det betyr jo at vi må ha fokus på samhandling og lykkes sammen. Resulterer nasjonalt forløp i færre eller flere tiltak totalt sett, tenker dere? Nasjonalt forløp tenker jeg resulterer i flere tiltak, og det er bra. Det skal det gjøre. Og det resulterer i mer differensierte tiltak, altså å tilpasse tiltak til den enkelte familien og det enkelte barnet. Hvis man finner at her vil det være hensiktsmessig med en større innsats fra for eksempel skolehelsetjenesten, at her kan de ha en kontakt med barn eller ungdommen, familiesenteret gjennom en familieterapeut, så tilser vi jo at den kontakten opprettes. Og det kan godt være at barnevernstjenesten skal fortsette å jobbe, selv om også andre er inne og gir bistand. Og det er nettopp den samtidigheten og effekten samtidighet i tiltak gir, som vi er ute etter. Man ser på den kartleggingen som da vi helse gjør i forhold til de barna og familiene her, så er det jo flere anbefalinger om nye tiltak i barnevern enn det henvisninger til BUP, og det er jo interessant. Da tenker jeg at da kommer vi inn med vår spisskompetanse sammen med barnevernets spisskompetanse, og så treffer den kanskje mer riktig da. Og så må jeg spørre, hvordan var det å ha barneombudet på besøk? Ja, veldig hyggelig. Det var veldig, jo det. Ja. Veldig. Ja, veldig, veldig stas, først og fremst. Og så er det vår mulighet å dele, selvfølgelig i forhold til ting som vi i Sarpsborg kommune lykkes med. Vi lykkes med masse. Og barneombudet er jo også en sterk og tydelig stemme på vegne av barn. Sånn at det å få muligheten også til å presentere utfordringsbildet, dette står vi som ikke er så lett å løse, det er veldig, veldig fin mulighet. Sarpsborg kommune har utfordringer på helse- og barnevernfeltet? Vi har noen sosioøkonomiske utfordringer. Oppvekstprofil, folkehelseprofil, er jo liksom også en av grunnene til at vi har snakket varmt for å igangsette nasjonalforløpet. Fordi at det vil treffe det utfordringsbildet vi har da, i kommunen. I 2022 så mottok vi godt over 1400 bekymringsmeldinger. I forhold til andel barn med bekymringsmeldinger i forhold til barnebefolkningen, så har det økt i Sarpsborg. Vi lå på 5,7% i 2021, og ligger på
på 6,4-6,5% i 2022. Så trenden er jo at vi har et økt antall bekymringsmeldinger. Det samme ser vi jo på undersøkelser, at vi ligger høyt i forhold til landsgjennomsnittet. Det gjør vi også på tiltak. Vi ligger noen prosent høyere enn det som er gjennomsnittet. Så behovet for barnevernstjenester er jo stort i Sarpsborg. Og for helsetjenester, ja. Vi hadde 559 barn og unge under 16 år i 2022 som mottok tjenester fra oss. Og det er jo et høyt tall når man tenker på at det er et nytt team. Hvordan ser dere for dere veien videre nå? Hvilke ønsker og mål har dere? Hva skal vi si da? Fortsett på det gode samarbeidet og det arbeidet vi jobber med. Ja. Det blir enda tydeligere på tidlig innsats. Ned i alder og flere henvendelser på risiko. Mm. Erfaringen vår er jo at vi får det til, og at vi kommer tidligere inn i forhold til alder og risiko med den modellen som vi bruker i det nasjonale forløpet. Og målet må jo være at vi får hele kommunen med, altså tidlig innsats, godt forebyggende arbeid, at det er gjennomgangsmelodien da, for Sarpsborg. Sammen skaper vi. Sammen skaper vi, helt klart. Du har hørt første uteepisode av Buffer og episode 2 om nasjonalt forløp for barnevern. Takk for det. Ha det. Med meg i denne episoden har jeg hatt Cecilie Kristiansen, Linda Jensen, Eli-Anne Villard og Elsie Torkelsen, alle fra Sarpsborg kommune. Du har også hørt ordfører i Sarpsborg, Sindre Martinsen Evje, barneombud Inga Beyer Eng og meg, Marianne Løkkevik fra Bufdir.